Egentlig Hanne Krogh og Elisabeth Andreasson ganske ulike som artister. Begge egentlig vant til å stå på egne ben. Hvordan får man så samarbeidet til å fungere, uten å tråkke hverandre alt for ofte på tærne? Det at Elisabeth og jeg er så ulike som vi er, det tror jeg egentlig er en fordel. For da blir det ikke konkurranse.